Deilig. Hæ? Du overholdt det. Ja, prøver jeg så godt jeg kan. Du, gratulerer med debuten din I en, ja, en veldig god kamp av Viking. Ja, jo, tusen takk. Det var en ganske bra kamp av guttene på banen, så det artig å få være med og bidra ut på banen, så jeg håper jeg blir fortsatt til. Hvordan du kom inn som midtbanespiller I dag, fortell litt om det. Ja, nei, jeg kom inn på for Harald som en tier egentlig, altså jeg har gatt noe jeg har gjort før, så var jeg... Pat kan jo bare treffe meg, men touchen var ikke helt med på kassa, så vi så får jobbe litt med det. Så blir det jo litt kjør, det jo ofte sånn I sluttminuttene. Hvordan, pulsen litt på vei opp der for dere også, eller holder dere roen? Nei, jeg føler at de holder roen, og jeg har litt mer innbyggepuls, det var første, så det så jeg litt mer puls igjen med guttene. Jeg føler at de hadde fin ro, så sen var det et mål, så føler jeg vi har god kontroll på det. Og når de opp får gult kort der, så jo han med karantene neste uke. Blir det kniving med deg og Viljar på feltet denne uka, eller? Ja, det blir vel et par svære fight ut, bare I trening og utveien, men det blir bra. Hvem tar plassen? Nei, for håper det blir meg, men vi får se. Det bra. Da takk igjen, Sondre, og gratulerer med seier og debut. Takk. Det var bra.